Velkommen tilbake til podcasten Bra nok med Mette. Og i dag så har jeg en gjest i studio som dere kjenner. Dere som har hørt på podcasten på Spotify. Og det Helene. Hei. Ja, hei. Jeg tilbake. Og, ja, guri malla. Det så deilig. Det så lenge siden jeg har sett deg. Ja, veldig. Mm. Og så tenker jeg også det at du jo en av de som var med fra start. Stemmer. Ja. Du og Louise. Mm. Og det som så fint nå, at nå kan vi få møte Helene igjen. Og så kan du få fortelle litt også om alt det. Du lærte jo masse, ikke sant? Når alt sto på for en stund siden. Mm. Det var masse verktøy, og vi pratet om masse evner. Mm. Og nå har du liksom gjort en del ting. Nå har du, for det første så er du nå i Trondheim, er du ikke det? Stemmer. Ja. I Trondheim og studerer. Ja, og så har du vært i militæret. Det har jeg også. Ja. Der tok jeg i hvert fall med meg mye av det jeg har lært. Ja, det gjorde det. Ja, ja, for det er det som så fint, for at du lærte ganske masse, og så dro du i militæret, og så nå du i gang med studier. Mm. Og da, da synes jeg det så gøy å høre, hva du har tatt med deg? Liksom, det er ikke sånn at du går og tenker på det hver dag, tror jeg, men hvis du tenker deg litt om, hva du tok med deg, tatt med deg fra alt det? Hva du i en prosess og lærer fortsatt? Liksom. Mm. Er det ting du, når du kjenner, å, det der! Hadde jeg et verktøy for, eller? Dette her husker jeg vi pratet om. Ja, det er jo i hvert fall det, altså sånn, både i forsvaret og nå som jeg har flyttet til Nyby, så er det jo det å møte på nye mennesker. Det å være trygg i seg selv, og ja, kunne bare være seg selv når man møter. For man gir jo kanskje, selvfølgelig gir man et annet inntrykk som førsteinntrykk, men ja, nei, jeg føler jeg på en måte blitt bare tryggere og tryggere i meg selv, ved møte med andre mennesker da, enn det jeg var før. Det er veldig fint. Mm. Er det ikke det? Jo, absolutt. Ja. Absolutt. Fordi, ja, jeg tror liksom, før var det veldig sånn, man måtte bli kjent med meg for å skjønne at jeg var trygg i meg selv, men nå kan man, nå har jeg i hvert fall fått høre av de studievennene mine som, at jeg liksom fikk et inntrykk av at jeg var trygg i meg selv, og det tror jeg ikke nødvendigvis det var sånn før. Nei. Nei. Er ikke det helt fantastisk? Jo, absolutt. Jo, for at når du trygg i deg selv, mm, hva vil det si? Altså, jeg vil ikke si at jeg en person som nødvendigvis oser av selvtillit, men heller enn at jeg har en god selvfølelse, eller sånn. Mm. Og noen har litt, kanskje litt fordom mot folk med selvtillit, er litt brautende og litt sånn, snakker høyst og sånne ting, men det er ikke nødvendigvis sånn. Nei. Jeg tenker at en person med god selvfølelse, den gir andre en god følelse, og får andre til å føle seg bra, mm, ved å være med meg da, eller den personen som er trygg i seg selv. Det er jo helt, og det, helt fantastisk. Jeg, og det er sånne, sånne kvaliteter jeg ser etter hos andre også. Ja. At, ja, trygge og gode personer. Ja. Og da vil jeg si at du kjenner deg selv ganske godt, da, fordi at det er selvfølelse. Ja. Da går man jo inn, og så går man inn og så tenker sånn, hvem er jeg? Mm. Og hva tenker jeg om det? Og absolutt, da har man jobbet litt med det, ikke sant? Mm. Da jobber man med disse tingene. Hvem er jeg? Jo, jo, jeg er litt sånn. Og så mm, kan man endre en del ting. Ja. Hvis man har lyst til det. Mm. Og det har du egentlig, du har hatt en liten reise du, på det her. Virkelig. Og spesielt i forsvaret så må man jo kunne motta kritikk. Og der var det jo nesten, i hvert fall en gang i uka, og vi kanskje gikk lagvis da, og ga hverandre ros og ris på en måte. Okay. Og da var det absolutt ting jeg lærte om meg selv som jeg egentlig ikke visste, og som jeg skjønte, eller som jeg lærte da. Ja. For det er veldig fint at man kan lære nye ting om seg selv, og det gjør man i hvert fall i forsvaret, eller sånn når man er i militæret. Ja, men så var det det å absolutt, jeg blir absolutt bedre på å ta imot både komplimenter og kritikk da. Ja. Og det er på grunn av beina da. Liksom, jeg vet, beina. Ja, det er så fint. Jeg vet liksom hva som tilhører i høyre beina, og jeg vet hva som kan puttes inn i venstre. Ja, nettopp. Nå skal jeg bare ta en kjappen på beina. Mm. Fordi at det er ikke alle som husker hva det er. Men det vi gjorde var at vi tar alt som er bra med deg. Alt som er bra med deg. Både hvem du er og hva du gjør, det putter du i høyre beina ditt. Mhm. Der skal du putte alt som er bra. Og så har du en del ting som, er, som alle andre har også, men som ikke er så supert, og det putter vi i venstre. Og det er sånn, jeg føler meg ikke helt bra nok, jeg er litt negativ, jeg er litt lei i dag. Mm. Ikke sant? Og sånn som du sier, når man har med seg disse bena, når man går rundt i verden, mm, da kan man nesten bruke det som en referanse. Ikke sant? For det er sånn, å, nå er jeg litt nede i høyrebeinet mitt. Ja. Ja. Og så, hvis man har litt kontroll på venstrebeinet sitt, så vet du, hvis du får kritikk for eksempel, mm,
så känner du ganska du känner det vänstra benet ditt gott också. Mm. Och då kan du ju finna ut om det stämmer då, det de säger till dig. Ikke sant? Absolut. Och så må man ju självklart være oppmerksom på det at man kan jo ha sider ved seg selv som man ikke er så godt kjent med og da kan man jo, og hvis det noe man ikke virkelig kjenner seg igjen I så trenger man jo kanskje ikke å bruke så mye energi på det men så må man jo være mottagelig for nye ting også det tenker jeg også viktig at man ikke helt sånn nei, men det ikke venstrebein mitt, så det ikke jeg man kan ikke være sånn heller på en måte men, nei, ikke sant men at man ja, velger å ta til seg det man ja, man skal ikke Jeg har lært at man skal ikke ta imot kritikk fra noen man ikke vil ta til imot rotes fra. Og det jo litt sant. At ikke sant? Sånn, ja, en du ikke vil... Ja. Ja. Det synes jeg kjempebra. For det jeg også sier noen ganger, det det at det mange, du har mange mennesker rundt deg som glad I deg. Mm. Når de kommer med kritikk, da det greit å lytte litt. For da det en god intensjon. Mm. Men hvis du hvis du I en større setting, og så plutselig noen som angriper deg med kritikk, mm. og du kjenner at det ikke stemmer, det da du egentlig kan stoppe opp litt. Og det det du sa også, mm. at da kan man stoppe opp litt, og så bestemme seg om man skal bli lei seg eller ikke. Da. Stemmer det eller stemmer det ikke? Og noen ganger da, så stemmer det faktisk ikke. Nei. Og da går det an også å plassere det der det kom fra, ja. Og ikke ta det inn og bli skikkelig lei seg, tenker jeg da. Absolutt. For det verste jeg vet egentlig å få kritikk som, hvor jeg ikke kjenner meg igjen I, hvor jeg blir helt sånn, her det sånn jeg ikke sant? Men ja. Da det bare å ta en liten runde, og kanskje høre med noen som du stoler på da, og som vet at ikke, eller som hadde gitt deg bra kritikk på en måte. Ja, ja, ja. Sånn, det virkelig sånn jeg? Og hvis de sånn, nei, men det, hvis du ikke kjenner deg igjen det, og jeg kjenner meg ikke igjen I det, at du sånn, så kan man jo, trenger man jo ikke bruke så mye energi på det akkurat. Nettopp. For det jo alltid noen som vil sikkert pirke på deg og gi deg kritikk for, hvis, ja. Det litt sånn noen ganger. Hvis du ikke har egen god selvfølelse. ikke sant, nå ja. Sa du det. Mm. Det faktisk en del mennesker som har litt dårlig selvfølelse, og så ender det med at det kanskje de overfører det litt til andre, og så blir det kanskje litt sånn kritikk som ikke berettiget da. Ja. Mm. Og det skjer, men da må man vite om det, og så da vet du om det, da kan du stoppe opp, og så kan du, stemmer det med meg? Nei. Mm. Og da stemmer det ikke med meg, da trenger jeg ikke å ta og tenke på det. Men jeg synes det så fint med de komplimentene nå, ja. Ja. Ja, for at, det jo sånn, du sa jo også at du har begynt å ta imot de bedre. Mm. Det går litt opp og ned, må jeg ærlig innrømme, for hun ene I kollektivet, hun sa faktisk her om dagen at du litt dårlig til å ta imot komplimenter, du, Helene. Ah, ja. Så, fordi at, for hun sa sånn, fordi jeg føler at hvis jeg gir et kompliment, så sier du takk, men jeg føler egentlig ikke at du tar det til deg. Okay. For det helt lov, ja, hvis du ser at du har fin genser, så helt lov til å si takk. Ja. Men jeg føler at man på en måte skal være litt sånn, nei, den ikke ny, eller nei, jeg vet ikke helt om jeg synes den så fin. Liksom, litt sånne ting. Det litt sånn, jeg føler, ikke om det janteloven I Norge, eller hva ja. Det men at man liksom, kan man ikke bare si takk, ja, enig, synes genser min fin, eller ja, jeg vet at jeg snill. Ja, ja ikke sant? Ja. Men ja, det går litt opp og ned, men jeg prøver å bli mye flinkere på å ta imot komplimenter, og det kommer selvfølgelig an på hva det gjelder også, da. Mm. Sånn, ja. Absolutt. Mm. Men jeg tror vi pratet litt sammen I sted også, og da var det en av de tingene som du sa at det har du blitt flinkere til, og det en prosess, da. Mm. Du ikke, vi kan ikke bli flinke til alt med en gang, men Nei. Det en prosess, og nå tar du til deg mange flere komplimenter enn det du gjorde før. Mm. For da var det mer sånn, nei, det sier du for å være snill. Ikke sant? Mm. Men nå det mer sånn, ja, det jeg. Mm. Og det der med også at du liksom god til å, du har akseptert liksom deg selv ganske bra, synes jeg. Ja. Ikke sant? At du kjenner at hun her bra. Mm. Det kan jo du tenke, ikke sant? Ja. Og det den selvfølelsen som du pratet om I sted. Ja. At du synes at du selv bra. Og når man har den følelsen, da det veldig mye enklere å styre etter den. Mm. Ikke sant? Og når noen da sier at nei, du ikke så bra, så bare halloisen. Det vet jeg bedre enn deg. Ja. Jeg vet at det bra. Ikke sant? Jeg vet at det bra. Ja. Det vet ikke du. Mm. Så det fine ting å ha med seg, ja. Tenker jeg. Absolutt. Mm. Hva med hvis du skal gjøre noe som litt skummelt da? Ah, nei, det det da. Det å gå utenfor komfortsonen og sånn, det... Ja, det kan være skummelt, det. Absolutt. Det også noe jeg... Ja, da skal jeg ikke snakke for mye om forsvaret, men det var jo også noe jeg lærte mye der. Ja. At det en liten klisjé, men man vokser som menneske av å gå utenfor komfortsonen, at man ikke inne I den trygge rammene hele tiden. At man gjør litt man synes litt skummelt, og ja,
Mm. Og det kan jo være helt individuelt. Mm. Altså, du og jeg, vi snakket om det, så vi ganske ulike, liksom, det å gå bort til folk, og ja, jeg synes jo det litt skummelt å ja, ta kontakt med andre mennesker, og spørre om hjelp, altså sånn, bare det å spørre om hjelp i en klesbutikk og sånt, så kan jeg, og det skikkelig teit, men ja, nei, det kan jeg vokse på, altså, ja. Men du sa noe i sted, altså, som ganske morsomt, og det at du kanskje, hvis du alene i butikken, så kan du spørre om hjelp. Men hvis venninna er der, så kan liksom hun ordne det. Ja, det er rart det, men jeg kan være mye mer sånn frempå og sånn når jeg, ja, når jeg er alene. Hvis jeg går alene på, eller på kjøpsenter eller noe. Ja, ja. Men liksom, hvis jeg går med en venninne, så tenker jeg at det kan de ta seg, eller sånn, de kan ta den rollen. Så, de kan ta rollen. Ja. Kanskje du skal ta den rollen innimellom, for at da kan du øve deg litt. Ja, så får de andre slappe av litt av. Og så kan de andre kose seg litt, og så tenker jeg at det ordner Helene. Ja. Ja. Hadde ikke det vært fint da? Jo. Hvis det skjer noe som du ikke synes er så bra, liksom, hvis du tenker sånn at nå skjedde det noe. Ikke bare kritikk, men at det skjer noe. Liksom. Er det greit å ha noe verktøy da også? Sånn som at da kan du minne deg selv på at det kommer til å gå bra? Absolutt. Ja, det er jo, altså sånn, det går jo stort sett alt, eller går bra til slutt. Man tenker at verdens undergang, nei, det skjedde ikke sånn jeg ville at det skulle skje og sånne ting, og det, jeg tenker at de aller fleste ting skjer for en grunn, og det ordner seg jo til slutt. Ja. Det er veldig fint, er ikke det? Absolutt. Det ordner seg til slutt, det er jo... Enten går det bra, eller så går det over. Kan ikke vi si det til alle som hører på og ser oss? Det ordner seg til slutt. Ja. Det synes jeg er veldig fint. Ja. Jo, men vet du hva? For at det skjer så mye i livene til folk. Ja. Og så er det så mye som blir sånn voldsomt. Mm. Å Gud, nå ser jeg ikke ut som jeg vil, nå er jeg ikke som jeg vil, nå skjedde det, og det vil jeg ikke. Ikke sant? Så det blir så stort. Mm. Men gi det en par uker, da, så er det glemt. Ja. Ikke det engang, kanskje en dag? Ja, og der også kan man jo, liksom, synes jeg man skal velge de kampene, alt, eller velge de tingene man gidder å bruke mye energi på. Altså, sånn, det du ikke får gjort noe med, hvorfor skal du bruke så mye energi på det og sånne ting? Jeg er en person som ikke blir så veldig nervøs for ting i forkant, og jeg liksom, er ikke sånn som gruer meg til det, og går, liksom, sånn, eksamener og sånne ting. Jeg vet at det kommer en dag, så hvorfor skal jeg gå rundt og grue meg til det nå? Jeg kan heller grue meg litt, kanskje rett før, eller liksom, bare sånn for å være litt skjerpa. Men ja, jeg har noen venner der også, som liksom skal hele tiden ja, gå og grue seg og sånne ting. Og det, man får ikke gjort noe med det, eller sånn, så da, hvorfor skal man bruke energi på det? Får ikke gjort noe med det. Nei. Jeg synes det var veldig bra det du sa nå. Det er helt sant, for at det er så mange som kunne spart energien sin, hvis de ikke hele tatt bekymret seg for ting som de ikke kan gjøre noe med. Mm. Ikke sant? Mm. Og det er jo egentlig en waste. Så skjønner jeg at det er vanskelig, det er ikke alltid så lett, men da kan man minne seg selv på det. Mm. Og det er sånn et enkelt spørsmål som du kan si er, kan jeg gjøre noe med det her? Mm. Ikke sant? Og så er svaret nei. Å nei, da skal jeg prøve å bruke litt mindre energi på det. Ja. Skal jeg prøve å la det gå? Mm. For å prøve å la det gå. Og så gjør jeg noe annet. Distanser deg selv og gjør noe annet. Og så kommer det igjen da, selvfølgelig. Og da må du si det igjen. Ja, det er sant. La det gå igjen. Ja, ja. Men det er litt sånn. Mm. Ja. Men nå har du vært litt heldig siden du har hatt så mye fokus på selvfølelse og selvtillit. Vi er bra nok, ikke sant? Når vi prater så mye om det som vi har gjort, så blir det jo sånn at du da... kommer du jo litt, da får du det litt inn hele tiden. Mm. Men andre ungdommer som ikke har det så tett på som det du har hatt, har du noe råd til de liksom, i forhold til hva er det du har tatt med deg som du synes er viktig da? Nei, det er jo spesielt det med egentlig beina da, å ta imot, bare være trygg i deg selv, eller sånn vit hva du selv står for, og hva dine kvaliteter er da. Altså som sagt så kommer alltid folk, alltid noen som har noe og skal påpeke deg og liksom for å trykke deg ned, men bare hvis det føles riktig og for deg, så bare gå for det og ja, vær trygg i deg selv, altså sånn, det legges merke til da, når man er trygg i seg selv, altså sånn, det smitter over på andre, og det får andre til å føle seg, ja, det er behagelig å være rundt da, eller sånn person som hele tiden skal kave etter å være noen andre, og
ja, vi jo bare folk eller sånn. Ja. Nettopp. Jeg synes det var veldig bra, ja. Ja, vær deg selv. Vær deg selv og stol litt på deg selv. Ikke sant? Og så ha det gøy, det liker vi også. Og vær snill mot andre. Vær snill også. Snill mot andre. Ja, snill mot andre. En, ja, hvis du kan være noe, så vær snill i hvert fall. Ja. Tenker jeg. Vær snill. Ja. Og så vær glad i deg selv. Ikke sant? Det er viktig. Det er veldig viktig, bra nok. Men jeg tenker at det kan være en fin måte å runde av den episoden på, ja. Ja. Nå har vi fått prate om en del ting som du har tatt med deg. Og dette synes jeg veldig viktig ting, så her det om å skru på ørene alle sammen, og ta med dere det Helene har sagt nå. Og så tenk, hvordan har jeg det i mitt liv med disse tingene? Og kanskje det går an å gjøre noen grep. Og det skal vi også prate litt om i neste episode, hvor vi skal prate litt om sannheten. Hva er din sannhet som egentlig styrer alt? Og hvordan man kan gjøre disse grepene for å få det bedre, sånn som det du har gjort da. Ikke sant? Så det blir spennende. Så tusen takk for i dag. Så ses vi snart igjen. Ha det bra! Ha det!